Først av alt så må jeg få takke alle dere som har stått i streiken. Uten den viktige jobben dere har gjort, så hadde ikke vi fått til et resultat som nå viser at utdanning lønner seg bedre i våre kommuner. Det har vært et viktig mål for oss, fordi dere står for kompetansen. Dere leverer kvaliteten både i skolen, i barnehagen og i helsetjenesten i kommunene. Denne streiken har vært helt nødvendig, og jeg takker for den jobben dere har gjort.